Hoppegjengen der gjør oss. Og her kan være oss. De antidemokratiske, marxistiske legion. Eller hva er det? Hører ikke? Ja. For det er ikke dere vi snakker til. Vi er her på grunn av at vi ikke har fått svar fra politimester Øystese på vår sunne som hvordan uavhengige og frie medier skal behandles i Norge. Norske myndigheter og norske folk er veldig bekymret for hvordan uavhengige medier behandles i utlandet, om det er Russland eller andre plasser. Men i Norge, i likhet med landene der, så er uavhengige medier en pest og plage. Alle har sine undertrykkelsesapparat på en eller annen måte. Noen plasser så tar politiet og banker dem opp, arresterer dem. I Norge så kan ikke politiet gjøre det, men de samarbeider med Antifa. Antifa gjør den jobben som politiet i Norge ikke får gjøre for å undertrykke frie, uavhengige medier. Og vi utvider her og tar det som svenske tilstander, for det er en del av veien mot svenske tilstander. Nå er de der bare for å overdøve. Det er ingen som hører dem. I hvert fall ikke våre serier. Nazisvin, ja. Nazifritt, ja. Hva er det som er så nazi med frie ytringer? Vi er på vei med at svenske tilstander, politimester Øystese vet det, late som ikke vet det. Alt som gjøres nå, gjøres akkurat sånn som det er gjort i Sverige. Og ingen vil ha svenske tilstander, enten så vil de ikke ha det, eller så sier de at det ikke eksisterer. Men ingen sier at de vil ha det. Da må vi snakke om problemet. Og det gjøres via media. Mainstream media, eller medstrømsmedia, som jeg kaller det. De er fullstendig ubrukelige. På grunn av blant annet, de har blitt mer ubrukelige også, på grunn av Marrakesh-avtalen. En godt snur mikrofon mot høytaleren mot gjengen der. I Marrakesh-avtalen så står det, ikke ordrett, men litt sånn enkelt oppsummert, at det er ikke lov for media, og at staten skal sørge for at media ikke omtaler noe som helst som har med innvandrere, migrasjon å gjøre negativt. Det skal utelukkende omtales positivt. Utelukkende positivt. Derfor er medstrømsmedia ubrukelig. Derfor så behøver vi alternativ media. For å belyse ting som andre ikke belyser, så kan man synes hva man mener om det, men å lukke øynene for det som er problemene, vil ikke føre oss vekk fra svenske tilstander. Er det noen her på gata som vil ha svenske tilstander? Nei! Nei! Du vil ha svenske tilstander, svar ikke. Svar på spørsmålet! Svenske tilstander har ikke oppstått i Norge. De har kommet til Norge. Patetisk. Og det er et problem i hele Vesten. Jeg har et eksempel i går, også for media. Det er en som heter for Thomas Wilster, som i Tyskland kjørte med motorsykkel til Tyskland, for at den var så drittlig, og at media ikke rapporterer om hva som skjer i Tyskland med det tyske bondeopprøret. Så han kjørte på motorsykkel i Iskulla nedover. Han kom på Brandenburger Tor, og der ble han jaget av aggressive politifolk. Han skjønte ikke hvorfor. Det er metoden de gjør det der, og det var brutale folk, og det politifolket i Tyskland har vært brutale mot bønderen som gir oss mat.
Det er ikke sånn her enda Norge, men vi har, de har Antifa til hjelp. Ja. I Tyskland så er det politiet som slår ned opposisjonelle. I Norge så er dem. Med deres velsignelse. Det har vi dokumentert gang på gang. Og metodikken er MSM, og så først har vi en klumpvete gjengen som lager nazistempelet, som amøbene der automatisk går med på. Og så blir det gjennom MSM, mainstream media, medstrømsmedia, demonisert alt som kritiserer regimet, mens de selv, mainstream media, kritiserer dem som kritiserer regimet. Så kritiserer vi regimet. Så metodikken av at de gjør det, demoniserer frie, uavhengige krefter. Så blir vi trua og angrepet av Antifa. Og fjernet av politiet. Hvis det er flere av dem nå, så har vi blitt fjernet. Da har den overveldende makten vunnet. Makt, vold, trusler funker best i Oslos gata. Det vet vi. Derfor er det regimen når det er politiet som absolutt er et statlig organ. Du har antirasistisk senter og gjengen der, som driver med den volden, som får statsstøtte, og mainstream media som får pressestøtte og statsstøtte. Da er det regimen da. I sum på å gjøre det på en annen måte i andre bananrepublikker. Bakgrunnen for at vi er utgangspunktet er for at politimester Øystese ikke ville ha svar på hvordan vi politiet håndtert hvordan vi ble behandlet utenfor utenriksdepartementet når 3-4 av de gjengene der ville fjerne oss. Politiet adlyd ordre fra. Jeg vet ikke hva som er øverst og nederst i hierarkiet i det uoffisielle utertrykkelseapparatet der, om det er politiet som gir ordre til antifallet mot natt, eller om det er bare tilfellighet. Ja. Brevet til Justese var som følger. Kalt på fingrene. Der står det. Hei! Det heter Ida Melbo Øystese. Hun sitter inne der. Hun er oppfordret flere ganger til å komme ut her og prate med oss. Helt sikkert ikke, for hun ikke engang svart på e-posten. Etter purringen en gang. Hei, jeg heter Ronny Rønning, har personnummer bla bla bla. Og jeg er redaktør for medieorganisasjon Alternativ Media. Lørdag 14. oktober 2023 dro jeg og min kone, Anneli Rønning, til Oslo og området utenfor UD for å dekke demonstrasjon «Stopp bombingen av Gaza». De akkurat ikke vet at vi dro dit for at vi støtter den aksjonen. Vi er mot bombing av Gaza, men du hører ikke! Vi dro dit uten noen som helst hensikt med å ytre oss for hverken det ene eller andre part i konflikten. Ei, heller ytre noe som helst. Vi var der kun som uavhengige og frie journalister for å formidle hva som eventuelt kom til å skje. Og stille spørsmål til tilfeldige blant publikum og eventuelt kjente personer som måtte dukke opp. Det står at jeg legger ved en link til vår YouTube-video som oppsummerer hendelser. Men kort sagt, så ble det problematisk av flere personer fra antagelig Antifa. Eller lignende miljø fikk øye på oss. Vi fikk beskjed om at vi ikke var velkomne på demoen, og at vi ikke fikk komme inn igjen. Vi var 3 meter utenfor eller noe sånt. Vi var da blant publikum, men ytre del av forsamlingen. De nekta å svare på hvem de var og hvilket mandat de hadde til å bortvise oss. Vi forklarte hendelsene til innsatslederen som sa at han skulle bringe det videre til de som styrer med det. Han sa vi skulle gå tilbake slik at han fikk se hvordan det artet seg. Det var da vi var halvveis på vei tilbake. Dukket det opp en mann og en kvinne. Det var bare kun 2 stykker da. Fra nevnte miljø, eller lettere sagt, som ropte, eller rettere sagt, brølte.
jævla nazisvin, dere er møkk, nazimøkk, og lignende. Det kritikkverdige er da at vi ble bedt om å gå tilbake til rundkjøringen utenfor UD, hvor vi først kontaktet politiet. De som ropte og skrek ekstremt høyt, derimot, fikk helt uten tilsnakk eller noen reaksjon gå tilbake til demoen. Det er også kritikkverdig at det oppstod som om den nevnte Maren brølte en ordre til innsatsleder. Disse nazistene her slipper dere ikke inn på demoen. Få dem vekk! Og vedlagte video viser at innsatsleder adlyder umiddelbart Antifa og geleider oss tilbake til rundkjøringen. Innsatsleder etterlåt oss der sammen med to bekjente som, etter å ha mottatt beskjed fra innsatslederen, ikke så ut til å forstå hvorfor all verden vi var etterlatt hos dem. Det neste kritikkverdige er at innsatsleder etter en stund kom tilbake og ba en av bekjentene om å underrette oss om at politiet ikke kunne garantere for vår sikkerhet. Det er ille nok at politiet i et land som er svært opptatt av kårene for uavhengige journalister i andre land, ikke er villige til å gjøre hva som trengs for å sikre uavhengige journalisters rett til å arbeide fritt og trygt innenfor lovens grenser. Det som gjør det enda verre er at vi ble formelt bortvist fra området uten rundt UD og Nationaltheatret til klokken 18. Altså en time etter at arrangementet er over. Som det kommer frem i videoen som er vedlagt her, ba jeg om at politiet i det minste... Her tar jeg en liten pause for å forklare. Politiet sa at vi var i... at de ikke kunne garantere for vår sikkerhet, men når jeg sa at vi da ikke kan gå trygt tilbake til bilen, så ville de ikke følge oss dit for vår sikkerhet. Samarbeid! Dette er begrunnet i at politiet selv hadde vurdert situasjonen for farlig for at vi kunne være der. Jeg poengterer at det er umulig for oss å komme oss derfra uten at utagerende mennesker fra ytre venstre greide å få med seg hvor vi gikk. Der fikk vi rett. Politiet nekta etter vi kom med vår bekymring, og som forventet sto representanter fra ytre venstre og ventet på oss og filmet oss og vår bil. Da vi kjørte sakte forbi dem, forsøkte to av dem å trenge inn i vår bil, sånn som vi forutså. Som de ga opp da Annelies sprayet dem med lovlig forsvarsspray. De kastet gjenstander mot bilen vår. Skal gi flygeblad til gjengen der? Jeg vet ikke hva det er. Følgende, så etter det jeg greide å kjøre vekk i sikkerhet. Dette brevet er primært til politimester Øystese, og jeg mener at dette er såpass prinsipielt viktig at et vagt og generelt svar fra pressekontakten ikke er tilfredsstillende. Følgende spørsmål reiser seg. Jeg har forståelse for at det gjøres avveininger, hvor faktorer som størrelse på folkemengde og så videre verser noen få enkeltpersoner vurderes. Men kunne dette vært løst på et tilbake tilsnakk og bortvisning av den ensifrede antall personer fra ytre venstre som var involvert? Spesielt den ene hadde en ekstremt høyrøstet adferd som kunne eskalere situasjonen i nærheten av en stor forsamling som var preget av innestengt sinne for det som foregår på Gaza. Mange mener at politiet har en sterk slagside til venstre, og at politiet fremstår som Antifas assistent. I tilfeller hvor interesser for såkalt høyre og venstre kommer i konflikt, gjøres det slik. Er ikke adferden til politiet her med på å bygge opp under disse påstandene? Vi kan i hvert fall melde at i våre kommentarfelt på sosiale medier vi opererer på, viser en klart slik tendens.
rangerer politiet uavhengige journalisters virksomhet i et demokrati som mindre verd enn de statsstøttede. Ville for eksempel to journalister fra NRK og VG blitt offisielt bortvist fra et område om noen fra ytre høyre kom og brølte til innsatslederen: få disse kommunistsvina vekk herfra! Eller ville politiet bortvist den ene? Ja, for det faktisk var bare én person som var høyrest av den dagen. Sånn faller politiets argument som ble ytret av innsatslederen om at det er lettere å fjerne oss enn de tusenvis av demonstrantene. Har politiet rotet oss og Sian sammen? Flere ganger stilte politiet spørsmål som tilsa at vi var Sian-medlemmer eller tilknyttet dem. Det er vi ikke. Vi har dekket og dokumentert deres demo i likhet med andre demoer, som blant annet til støtte for folket på Gaza lørdag, den lørdagen. Sian har selvfølgelig rett til å ytre seg som de vil innenfor lovens grenser, selv om ikke alle liker budskapet. Om vi bør behandle urettferdig fordi mange i politiet ikke liker Sian, og at de feilaktig trodde at vi er dem, det er ille nok at det er det begrunnelsen. Men det som gjør det verre er at vi ikke kom dit med noe som helst budskap. Vi ble bortvist av politiet fordi en enkelt person fra ytre venstre brølte en ordre til innsatsleder. Så det viktigste spørsmålet, snart ferdig med brevet. Vi vil dukke opp i langt større grad fremover for å nøytralt og objektivt, uten noe som helst budskap, dekke arrangementer og intervjue folk på gata. I tillegg planlegger vi å ta egne stands, som vi har nå, hvor vi informerer om oss selv. Undertrykte uavhengige medier i utlandet, og ulikheten og ulikheten mellom hvilke metoder de ulike regimer benytter seg for å kontrollere informasjonsflyten. Kan vi stole på at politiet strekker seg til det ytterste for å ivareta oss som uavhengige medier sin sikkerhet og mulighet til å fullføre arbeidet vårt i ditt politidistrikt? Selv om en liten medieorganisasjon har et tillit til at du tar pressefriheten og uavhengige mediers rett til å operere trygt i vårt demokrati på det dypeste alvor. Og håper derfor du prioriterer disse prinsipielt svært viktige spørsmålene. Det var brevet som ikke har svart på, som har sikkert ikke svaret på noe, kan minst svare på en mail. Begynner nærmere slutten på min del av det her, Anne Lita Røy snart. Det her er helt klart, det er ikke noe likhet for loven. Vi har Sofia Rana som står der på der, som blir behandlet på en måte, så har vi Anne Li her. Sofia Rana angrep Anne Li sammen med en gjeng med fete kulekastere, lesbiske traktormerre. Gnidd brøllet, ja, gnidd flyers opp i ansiktet. Og tok telefonen ellers og knuste den. Det er jo Sofia Rana, en politibetjent, stod og så på. Han skulle være vittne. Han sa at, ja, men du provoserer dem. Ja, hvordan da? Du filmer dem. Du gjorde det de ikke ville. Politiet påpeket at hun ikke gjorde det Antifa ville. Sånn blir det behandlet. La oss få filme han da. Så i motsatt tilfelle, Sofia Rana og Antirasist Senter hadde en slags en presentasjon av en rapport av ytre høyre, som kaller det. I Arendal i høst. Nei, i sommer. Det var ikke lov å ta bilder, ikke film, ingenting, sa han. Det var massivt med politiet, bare for at vi var 4-5 stykker som definerer som ytre høyre. Vi har aldri vært voldelige. Da det var over, så ville Anne Li påpeke det som skjedde i Oslo med Sofia Rana og andre traktorlesbaner.
Da tok det 10 sekunder maks, før politiet brutalt førte han Eli ut for å forstyrre arrangementet deres. Sånn forskjell er det på det som defineres som høyre og venstre. Politiet har en slagside uten like. Og det skyldes at politiet, politimester, blir ansatt av politikere som er politisk korrekt og er våk og har den ideologien der. Da velger de sine egne, og da får du resultatet her. Skal ikke si hvordan Øystese sier sånn, men hun har i hvert fall sagt på spørsmålet fra Aftenposten om hvorfor øker gjengkriminaliteten i Norge. Hun sa jo aner ikke. Hun aner ikke. Men så aner ikke. Hun aner ingenting, og har noen tanker på hvordan det der kan løses. For i både politiet og et bedre arbeidsvilkår. Ser det egentlig hele Vesten viljen til å reagere hva de reagerer på? Det ser bønderne i Tyskland og i Nederland ble brutalt slått ned, skutt etter, banket opp av politiet. Det er i sterk kontrast til hvordan for eksempel politiet omkring Europa har reagert mot folk som vil at man skal bestemme selv om man skal vaksinere seg mot lockdown. Da var det brutalt slått ned, i motsetning til når for eksempel migranter går berserk på nyttårsaften og skyter raketter vilt overalt, eller de koranopptøyene i Sverige, eller når lignende skjer i Norge når det er befolkningsgruppene i bildet. Da er det å trekke seg tilbake, holde en lav profil, dere har fått beskjed om, for å ikke provosere og eskalere. Jævlig smart det, for det eskalerer veldig på lang sikt på en måte. Nei. Men hvorfor ikke en samme oppførselen mot bønder og vaksinemotstandere, trekk seg rolig tilbake, ikke eskalere. Og hvor mange av politifolkene er, dere har ikke lov til å svare, jeg vet det. Hvor mange er så frustrert av hvordan det her skjer? Det passive tilbaketrekkingen, ikke eskalerende mot det når det virkelig gjenger. Og uro. Når det er folk som truer. Det er frustrerende å være den som kan trekke seg tilbake. Til Sverige så er det sånn. De trekker seg tilbake og tilbake, og til slutt så vil de ikke være politi i hele tatt. Orker ikke å bli ydmyket gang på gang. I Sverige så er det politiflukt. Det er ingen som vil politi. De har ikke sjans å rekruttere like mange som slutter. I det hele tatt. Mens det i gjengkriminelle miljøene så er det en massiv rekruttering. Alle sammen vet hvordan det er inne når det går i retningen der, og vi er på veien retningen her i Norge. På grunn av et politisk politi. Det er løsninger. Det er flere løsninger. Det her er som sagt et problem som har kommet til Norge. Det er ikke skapt i Norge, det har kommet til Norge. Hva må vi gjøre i mellomtida? Stopp innvandringen helt til problemet er løst. Avpolitiser politiet. I stedet for at noen politiske korrekte politikere ansetter politimister. Her er løsningen. Gjør som gjør mange byer og stater i USA. Folket velger politimester. Er det en god idé? Har Øystese vunnet valget i Oslo hvis at hun har sagt nei, hun går til valg med mottoet. Jeg aner ikke hvorfor gjengkriminaliteten øker. Ja, hun skal stemme på, gitt. Da har jeg fått dem som har vært villige til å rydde opp, og dem som er for folket som har blitt stemt frem som politimester. Og så annen løsning, ikke sløs med politiets ressurser på det enkelte kaller for det ubehagelige ytringer og sånne angrep på den perverse woke-ideologien som begynner å marinere seg både her og der. De gjengene der får ikke med seg en dritt, kanskje. Og viktig, avslutt samarbeidet med Antifa. Bekjemp dem! Få dem vekk fra gataen, sånn at det er norsk lov og politiet som bestemmer hvem som skal bevege seg i gata. Ikke hvor mange de er.
eller hvor truende de er, som er praksis nå. Jeg er helt sikker på at dere er enige med hva mange punkter. Det er frustrerende. Ingen med ukjent identitet skal få opphold i Norge. Ingen. Utvis alle utlandske grove kriminelle, samme pokker hvem risikerer hjemlandet. Hold kjeft! Enten senke den kriminelle lavalder, eller overføre straff på foreldre. For nå holder mye gjengkriminelle på å holde på som vil, for de får ikke straff, for de er under den kriminelle lavalder. Senk kriminelle lavalderen, eller overføre straff på foreldre. Det må gjøres. Og bevilge mer, eller like ok, vet du. Hør da, bevilge mer penger til politiet. Det er nok penger, det er masse penger til å se på alt som pøses ut i Ukraina. Da er det over natta milliarder til overs alltid. Det er en krig som er toppt for lenge siden. Øk lønningene til politiet kraftig for å sikre rekruttering og at vi får de beste folkene i politiet. At de ikke får sånn politiflukt i Sverige, så må kanskje begynne å senke kravene for å bli politi. Ha en god idé. Sett inn hæren i tide. Sverige skulle gjort det for lenge siden. Det har de ikke gjort, de har snakket om, det har vært lufta i 10-20 år. Vær forberedt på å gjøre det når det trengs. For i Sverige har det gått for langt. Det er de kriminelle. Der er erkjent fra politiet i Sverige og fra offisielt hold. Det er de kriminelle som styrer fengslene der. De styrer i hvert fall gataen. Politiet får ikke være der i gang. Sett inn litt hern i tide før det der skjer. Det blir uansett mye billigere på sikt det her tiltakene der. Lovlydige borgers rettigheter er viktigere enn kriminelles rettigheter. Alle er ikke like mye verd. Det er bare tull. Lovlydige borgere er mer verd enn kriminelle. Og jeg spør gjengen der om alle er like mye verd. Alle er like mye verd, gjengen. Er Anneli like mye verd som Sofia? En gang til. Er Anneli like mye verd som Sofia? Ikke. Dette problemet har kommet til Norge, det har ikke oppstått i Norge. Dette må løses i Norge av nordmenn uten internasjonale avtaler. Internasjonale avtaler er helt idioti. For internasjonale avtaler om at du ikke kan utvise en grovt kriminell person hvis at den risikerer tortur eller drap i hjemlandet. Hvorfor må han ha en internasjonal avtale om det? Og så, hvis Norge mener at vi ikke skal utvise kriminelle, grove kriminelle, fordi at de kan risikere tortur eller drap i hjemlandet, så kan vi jo bestemme det selv. Vi behøver ikke noe internasjonal avtale for å gjøre det. Det er like dumt det. Og så, nå står Marius der med lue på seg. Han har på seg lue, fått en frys. Ja, bestemte meg i dag, nå har jeg ikke vært nok lue. Men jeg så på radarstokken, jeg må på meg lue i dag, for det er kaldt. Da har han gjort det. Jeg har gjort det. Vi må ikke ha noe avtale sammen. For å bli enige om det. Vi må ikke skrive ordene i avtalen av Marius, at vi skal gjøre det sånn at når det er kaldere enn minus 10, så skal vi ha på lue. Hvorfor faen skal vi gjøre det? Han har på seg lue når han vil. Jeg gjør det når jeg vil. Norge sender ut folk når jeg vil og ikke vil. Ikke går inn i idiotiske internasjonale avtaler som ikke gir oss noen ting. Så der, det her er problemet jeg kommer til Norge. Det er ikke oppstått i Norge. Det må løses i Norge av nordmenn, uten internasjonale avtaler. Norge først! Da er Anneli som tar over. Jeg må bare få opp meg noe bort da først. Takk, takk, takk. Anneli. Jeg må
må bare ha ordet her. Er det rasisme? Nei, kan vi jo. Å være imot svenske tilstander? Tydeligen er det det. Det er veldig interessant det de sier. De sier at det er rasisme å være mot svenske tilstander. Det er rasisme å være mot gjengvoldtekter. Er det rasisme å være mot fornedringsrån? Er det rasisme å være mot knivstikking? Vet ni vilka det er som bestemmer i Oslo? Det er de der. Det er svenska tilstånden redan i Norge. I Sverige er det de gjengkriminella som bestemmer. De bestemmer vart barnen ska gå. De bestemmer vart du parkerar bilen. De bestemmer redan i fängelserna. I Oslo är det Antifa som bestämmer. Det är märkligt. De bestämmer om jag kan gå säker i Oslo. Och så står de och skriker om rasism. Det är patetiskt! Sofia Rana slog ner mig i juli utanför Stortinget. Polisen gjorde ingenting. Absolut ingenting. Nada! Har ni fått order om att aldrig göra något mot vänstersidan? Jag tror det. Men sen det komiska är att jag har bott i Sverige och det har inte ni. Jag har gått på gatorna i Stockholm. Jag tror inte ni kommer se så här blida ut om 5 år, grabbar. Då är de svenska tillstånden här. Så det ryker om det. Ja, du vill ha svenska tillstånder. Grattis! Varsågod! När era döttrar blir våldtagna och era söner förnedrånade så tror jag nog att ni börjar tänka om. Politimästaren är inne. Hon vet inte varför det ser ut som det gör, men det gör jag. Hon hade kunnat ringa mig och fråga, vad beror svenska tillstånden? Det är ganska enkelt. I Sverige finns det redan statistik på det. Och svenska tillstånden beror på en sak som man inte får prata om. Får inte säga det. Vi får inte säga det, för då är du elak, då är du rasist, då är du usch, fy. Men det går helt fint att era döttrar ska bli våldtagna. Det går helt fint att din son blir knivstucken. Men fine, det är ni folk som väljer om ni vill stötta våld och ni vill ha svenska tillstånder. Varsågod! Varsågod! Jag har bott i Sverige och jag kan inte säga annat än att ni är extremt naiva. Extremt naiva. Ni tror att godhet
Och omtanke och värna om andra människor är samma sak som att se genom fingrarna på våld. Maken till dumhet. Maken till dumhet. Jag flyttade från Sverige på grund av de svenska tillstånden. Jag flyttade därifrån. För jag kunde inte gå på stan. Jag var tvungen att ha en pitbull, en kniv och en pepparspray. Och det är så det kommer bli i Oslo också. Hör ni det? Det kommer bli så här också. Förbannade idioter. Och det är de där som bestämmer nu. Det är dags att folk börjar inse allvaret. Ta itu med våldet. Ta itu med de som ödelägger. Utvisa. Kasta ut de som är kriminella. Ta hand om era döttrar och era söner. Gör Norge tryggt igen! Okej. Okay. Supert, supert. Så vi, kan ta den. Ta så, du som har fingrene, ta og slå av din mikrofon der. Hjelp. Nei. Ja. Da har vi gjort det vi skal her. Vi rakker det å gå til igjen for 10 år. Så skal vi komme oss igjen, så får vi se om... Det garanterte angrepet fra det klientellet der blir avverket av politiet. Eller om vi skal gå alene i gangen her, om vi måtte omstå. Ja, det blir spennende å se om vi blir overfallet igjen, for at den der gjengen ikke klarer av å gjøre sitt jobb. Så vi tusen hjertelig takk for oss, så vi holder liven litt til å gå an. Ja, vi kanskje ikke ser noe så interessant, men vi har liven på der, for at det kan skje noe rett for det. Ja. Takk for oss! Det går film å se på regjengen bort her, mens jeg ser på oppsatt. Her står de. Det er de her som bestemmer hvem som får gå i Oslo. Varje gang jeg kommer til Oslo, så skal de slå ned meg. Ja. Det är de som bestämmer. Och varje gång så viker sig polisen för det. Jag blir bortvist och de här får bete sig hur som helst. Det är ganska patetiskt. Men sån har det blivit. Tyvärr har det blivit sån. Och det är så klunkre. Önskar du att stötta Alternativ Media kan du göra det på följande måter. Med VIPS-nummer 79 86 34 eller kontonummer 1440 46 42 384. Du kan også støtte oss enkelt med et fast beløp via SMS ved at du sender SMS til 2003 og skriver AM49. Da støtter du Alternativ Media med 49 kroner i måneden. Du sier opp avtalen enkelt når du vil med å skrive AM49 stopp til 2003. Eller du kan velge andre beløp. Hvis du skriver AM200 til 2003, så støtter du Alternative Media fast med 200 kroner per måned. Eller AM500 for 500 per måned. Og avtalen sies opp på samme måte der med AM200 stopp eller AM500 stopp. Og du kan støtte oss via Subscribestar med et fast beløp. Da går du inn på subscribestar.com/alternativ-media. Da velger du det beløpet du vil støtte oss månedlig med. Og på vår side på Subscribestar så tilbyr vi et videomøte etter sending på våre helgesendinger. Link til det videomøtet som vi har kalt Alternativ Nachspiel finner du inn på vår side når du har blitt medlem. Frie og uavhengige alternative media er avhengig av din støtte og setter veldig stor pris på den.